Vi starter med Statnet. De har viktige oppgaver I det grønne skiftet. Som ansvarlig for transmisjonsnettet, kraftutvekslingen mot utlandet og balanseringen av kraftsystemet. Hun har hatt ulike lederstillinger I olje- og energibransjen, Telenor og Rambøll, og en rekke styreverv I blant annet Hafslund, Statkraft og Gassnova. Og I vår tok hun over som konsernsjef I Statnett. Hjertelig velkommen, Hilde Tonni. Tusen takk. Og tusen takk for anledningen til å snakke her I dag. Jeg blir veldig glad å se så mange mennesker fysisk. Og det vet jeg gjelder mange her. Det en sånn egen elektrisitet I rommet, føler jeg. Jeg har lyst til å starte med noe av det Tore innledet med. Statnets oppdrag, Statnets oppgave. Vi skal sikre forsyningen av elektrisitet og strøm I Norge. På de rette stedene, til de rette tidene. Og forsyningssikkerhet overskygger alt I vårt oppdrag. Men det vi har gjort nå, og det mange snakker om som sentralt I forhold til hva Statnett skal gjøre I det grønne skiftet, det at vi skal sikre forsyning og legge til rette for bærekraftig verdiskapning. Så når vi snakker med oss selv, når vi etablerer ny strategi, når vi snakker om hva som vårt oppdrag og vår mening, så snakker vi også om det å skape grunnlag for bærekraftig verdiskapning. Det en bredere måte å si det på enn hva vi kanskje har gjort tidligere. Statnett har lenge sagt at fremtiden elektrisk. Og jeg kan skryte litt av den visjonen. Jeg var ikke der, men jeg var dypt imponert utenifra. Da fikk man til å være foran I Norge I forhold til å investere over 70 milliarder norske kroner inn I transmisjonsnettet på 10-12 år. Og så det klart at det et par ting som liksom får oss til å tenke akkurat nå, når vi midt I det grønne skiftet. Det ene at fremtiden her nå, og har kanskje vært her en stund. Og det andre at en inkrementell måte å jobbe på I forhold til å bevise hele tiden at fremtiden elektrisk, det holder ikke lenger. Så den tiden vi I og går inn I, så vi behovet for å etablere en operasjonell strategi som fyller den visjonen vi har hatt. Og hva det som driver den frem? For det første så har verden vedtatt nullutslipp. Verden, Europa, Norden og Norge har vedtatt på forskjellige måter, også lovmessig, at de for eksempel I 2050 så skal vi ha et net zero samfunn. I 2030 så skal vi ha tatt ned utslippene med 55%. Nullutslippssamfunnet vedtatt, og det begynner å merkes at det vedtatt. Det andre driveren som forferdelig viktig, og som også veldig reell for oss I Statnett, det at integreringen som har foregått I 30-50 år allerede, den skyter nå fart. Den skyter fart innad I Norden med det kraftsystemet vi har der. Den skyter fart innad I Europa I forhold til at skal du ha et fornybar samfunn, skal du tufte energimiksen din og energisystemet på fornybare, væravhengige, uregulerte energiformer, så må du ha utveksling, og du må ha en integrert måte å jobbe på. På tvers av landegrenser, men også på tvers av industrier, og på tvers av elementer som går inn I et totalt energisystem, og et totalt kraftsystem. Hydrogen blir en del av det. Batterier blir en del av det. Eksisterende industri blir enda mer en del av det, I forhold til å balansere, og I forhold til å få energisystemet til å gå opp. Og utveksling over landegrensene, som vært diskutert og kommer til å fortsette å bli diskutert, helt grunnleggende for et fornybar samfunn. Og det vet vi. Og det legger vi til rette for. Denne integreringen går nok kanskje fortere enn
vad vi snakker om, och jag tror att akkurat detta elementet ska vi snakke ännu mer om och vara ännu öppnare runt. För det kräver ja investeringar, men det kräver också inte minst digitala utvecklingar. Det är inte möjligt att jobba integrerat på tvärs av landegränser eller I ett ekosystem på tvärs av industrier utan att du automatiserar, utan att du har digitaliserade processer och utan att du implementerar ny teknologi. Och all teknologin är där. Det är självklart en del IT-utveckling som ska föregå, men teknologin är där. Detta går på måter att jobba på, detta går på ledelseskraft I att implementera nya måter att drifta på. Nya måter att systemdrifta på och nya måter att drifta nät på. Så detta bilde här är drivare I att ett grönne taktskifte sker nu. Och det är inte överraskande namnet på Statnets nya strategi. Den är operationell och hensikten är att fylla gapet mellan en vision om att det grönne taktskifte sker nu och att framtiden är elektrisk. Og at vi må finne måter og tydelige måter å prioritere og fokusere og få opp tempo på. Og alle her vet at den industrielle utviklingen som drives frem basert på grønn kraft går ganske mye fortere og ønsker å gå ganske mye fortere enn den ledetiden både Statnett og andre har. Hvordan får vi koordinert disse prosessene? Hvordan får vi tempo på riktig nivå? Jeg har lyst til å begynne med 220 terawattimer. I juni så vi oss tilbake I speilet på den langsiktige markedsanalysen vi hadde gitt ut et halvt år I forkant. I november 2020 så utga vi en langsiktig markedsanalyse hvor vi tok inn over oss situasjonen på det tidspunktet. I juni 2021 så vi allerede et par ting. Vi så at CO2-prisen hadde doblet seg. På grunn av drivkraft mot nullutslippssamfunnet og vedtatt Fit for 55. Vi så at industrien I dialog med oss var enda tydeligere på at her ønsket de å investere, og her kom det til å bli økt forbruk, gitt at det lå til rette for det. Så det så vi. Og det tredje vi så var at det begynte å røre på seg og begynte å bli reelt at det ville bli investert I ny produksjon, havvind især. Og når vi så disse elementene, pluss et par andre ting, så oppjusterte vi våre anslag hva gjelder forbruk, og sa at et høyt anslag for 2050, det 220 terawattimer. Det ganske heftig I forhold til de 140 vi har I dag. Og det det høye anslaget. Mediumanslaget på 190 I 2050. Og så det jo ikke sånn at det sikkert at det det som kommer til å skje. Men det som klokt hvis vi skal få opp tempo, det at vi planlegger I den retning. For det veldig mye enklere for oss med våre lange ledetider og våre voldsomt store prosjekter å ta det ned, skulle det vise seg at 220 alt for høyt, enn å gå opp, skulle det vise seg at det det høye scenariet som faktisk leverer. Så det det ene som ligger til grunn I strategien. Det andre som ligger til grunn I strategien at vi tror på og vi mener det behov for ny produksjon. Og dette svært viktig for den norske diskusjonen også. I den energisituasjonen vi I dag, så det faktisk en ting som antageligvis vil hjelpe tilgang på kostnadseffektive løsninger for krafttilgang I Norge. Både for industri og for mennesker I landet. Og det ny produksjon. Skal vi få til et økt forbruk I det grønne skiftet? Ny produksjon. Og det klart vi kan øke noe av vannkraften. Vi kan begynne å snakke mer om vind på land, som det ble diskutert I sted. Men I hovedsak så tror vi at dette skal komme fra havvind. Havvind kommer til å trenge et havnett. Og da må vi begynne å tenke på det nå. Og vi har gjort utredninger hva gjelder radiell tilkobling til Norge kun som ett marked, eller hybridtilkobling, hvor de som investerer I havvindsproduksjon, for eksempel I Sørlige Nordsjø, får tilgang til flere markeder enn ett. Og vi ser ganske klart at en hybridløsning en løsning som den som kommer til å få dette til å fly.
Og når vi ser det, så har vi lagt til rette I vår strategi for at innen 2030, eller sånn cirka rundt 2030, så det en hybridløsning på norsk sokkel rundt Sørlige Nordsjø. Det et scenarie. Videre så har vi I enda større grad enn tidligere tatt for oss fremtidens kraftsystem, muligheten som ligger I fremtidens systemdrift, og hvordan vi kan benytte oss av markedsvirkemidler og systemdriftsvirkemidler I enda større grad enn vi har gjort I dag, og se det I sammenheng med behovet for nettutvikling. Enda mer enn vi har gjort. Vi har en ekstremt effektiv systemdrift I Norge sammenlignet med andre TSO-er I Europa. Her kan vi lene oss mer frem og se det enda mer I sammenheng med nettutvikling. Og det fjerde jeg vil nevne, det digitalisering og teknologiutvikling. Her viser vi en drone. Og la meg si det sånn, etter at jeg har besøkt dronesenteret vårt på Sunndalsøra, så må jeg si at jeg litt bekymret for helikoptervirksomheten I Norge. Det kommer til å bli en disruption også der. Og vi den største helikopterbrukeren på landet I Norge. Her skal vi inn og gjøre ting på en annen måte. I midten her kommer rosinen I pølsen. I vår strategi så sier vi at vi skal begynne å jobbe på helt nye måter I forhold til nettutvikling og I forhold til investeringsløp I hele landet. Vi skal etablere helhetlige områdeplaner, hvor vi ikke nødvendigvis regner inkrementelt på hvert eneste tiltak, men regner helhetlig på hva det som samfunnsmessig og samfunnsøkonomisk rasjonelt å utvikle innenfor et område. Sånn at vi får skalert prosjektene våre, sånn at vi får opp tempo, og sånn at vi slipper å gå frem og tilbake mellom geografiske regioner og tilbake til prosjekter vi trodde vi hadde forlatt for en stund siden. Fordi at vi hadde glemt noe. Dette en ny måte å tenke på, som vi også ser mulig å gjøre innenfor dagens regelverk. Og det vi da, det dette skal hjelpe oss til, det at vi får til en prioritering og en rekkefølge som ikke over 80 prosjekter I en rekkefølge sånn som vi har I dag, hvor vi blir for inkrementelle, men som hvilken region det vi tar nå, og hvordan tar vi og utvikler den helhetlig I et løp og skalert løp. Fra vugge til grav perspektiv, vi ser sammenhengen mellom reinvestering, mellom vedlikehold og kapasitetsbehov og økninger. Når vi ser sammenhenger der, så kan vi optimalisere og få synergier mellom de tre elementene og spare penger og tid. Og så jobber vi trinn for trinn mot fremtidens nett. Vi har et målnett. Vi ser hvor det skal hen, og vi jobber I den retning. Vi slipper å gå I ring og diskutere hvert enkelt tiltak. For eksempel følgende hovedpåle, og det litt grann nerdy, men det utrolig mye viktigere enn folk tror. I hvert fall dere som ikke nødvendigvis kommer direkte fra kraftbransjen. 420 kilovolt vedtatt I Norge. Og da trenger vi ikke å sitte og regne på sannsynligheten for at det nødvendig innen 2040 eller 50. Da vedtar vi det I en områdeplan, og så gjør vi det. Da har vi et veikart for 420. Det gjennomføres. Ikke over natta, men det gjennomføres. Og så, som jeg sa I sted, vi skal se nettutvikling. Vi skal se systemdrift og marked I sammenheng I disse helhetlige områdeplanene. Dette voldsomt store tall. 60 milliarder til 100 milliarder norske kroner innen 2030. Det det vi la frem 1. oktober som en del av nettutviklingsplanen 2021. Og vi sier at hvis vi skal levere på den strategien vi har etablert og besluttet, så det I dette utfallsrommet vi ser investeringsnivå. 60 milliarder vil være omtrent den takten vi har hatt de siste 10 årene. Og så sier vi faktisk at det egentlig bare graden av opp som gjelder. Vi tror nok at vi blir nærmere 100 milliarder enn 60 milliarder I løpet av de neste 10 årene. Det du står på her vår evne til å sette dette I arbeid, vår evne til å levere gjennomføring, ikke minst sammen med resten av bransjen.
Og det som ligger her at innen 2030 så veldig mye gjennomført. Da har vi tatt nord, da har vi tatt kysten oppover, vi har tatt de store byene. Innen 2040 har vi 420 i hele landet, så å si. Dette et markant temposkifte i forhold til hva vi har hatt før. Vi har et fantastisk utgangspunkt, og vi trenger mer for å posisjonere Norge og for å sikre det grønne skiftet. Og Norge griper jo mulighetene her industrielt. Fra denne kurven her så går det an, hvis du hadde oversatt dette til volymer, dette antall, hvis du oversatt dette til volymer, så kan man se at det grønne skiftet startet i november 2019. Og man kan se at vi går fra sånn cirka 4 søknader i året til over 120. Det gjør at vårt apparat har druknet de siste årene. Det en glede, men det også behov for at vi mye mer systematisk jobber med kunder og jobber med hvordan vi prioriterer nettilknytning for å gjøre det på en robust måte. Så det vi i gang med. Et annet interessant perspektiv å vise denne kaken bak meg, hvor mye forskjellig industri som faktisk, hva slags bredde vi har, som faktisk søker tilknytning i nett. Veldig interessant. Og så går det an å vise volymet her, altså hittil. Siden 2018 så det omsøkt over 21.000 megawatt. Siden 2018 bare. Rekord forbruk på ett år, 25.000 megawatt. Altså det omsøkte volymet her enormt. Så det skal vi forholde oss til, og det skal vi håndtere. Så vil jeg slutte med å snakke om tempo. Jeg tror det viktig nå at de aktørene, de beslutningstagerne, vi som en del av bransjen og industrien, ser behovet for tempo. Det en voldsom posisjonering der ute med alt fra Nord-Sverige som sier ordentlig ja takk til all industri som søker. De konkurrerer direkte med Finnmark, som har veldig lave kraftpriser og kunne vært et fantastisk sted for industrialisering. Vi ser havvind og havnett blir utviklet med stor ambisjon andre steder enn i Norge. Vi posisjonert fantastisk godt, og vi slipper å bygge en egen øy. Og Sverige starter bak oss teknologisk. Så det viktig nå at Norge klarer å ta en kraftsamling og få til det tempo som nødvendig, og vi i Statnett skal gjøre vårt, også i forhold til det nødvendige samarbeidet vi trenger å ha, med de andre nettaktørene og andre aktører i hele bildet. Og så jeg glad for at vi får lov til, og at vi en del av fokus på verdiskapning og det å posisjonere Norge. Det ser vi frem til i tiden fremover. Tusen takk for oppmerksomheten.